Forskerens favoritt denne gangen er kanskje litt annerledes enn det vi har hatt tidligere. Vi står her nemlig med Gjermund Fjell, fungerende rustmester her på Forsvarsmuseet. Av de 25 000 gjenstandene som befinner seg her, så er dette favorittvåpenet til Gjermund. Maskinpistolen Thompson, eller kanskje bedre kjent som Tommy Gun. Maskinpistolen som konsept, det er egentlig et automatvåpen som skyter pistol og ammunisjon og beregnet på bruk på stutt høll. Så det dukket opp på slutten av Første verdenskrig. Når våpenet ble konstruert av en tidligere offiser i det amerikanske forsvaret ved navn Thompson, så han fortsatte skulle være en feiekost som skulle feie skyttegravene fri for fiendens soldater. Thompson-maskinpistolen er i hvert fall i USA nærmest et ikon som ofte assosieres med det kriminelle miljøet og gangsterfilmer og sånn. Det som fikk sørget for at modellen ble kjent, det var en gjeng med kriminelle fra Chicago faktisk, som var på ferie i Colorado, tilfeldigvis så en Thompson-maskinpistol som var i bruk på en kvegransj, eller rettere sagt, det var et gruveselskap som hadde dem. Brukte dem til vakttjeneste og for å roe ned folk som streiket, faktisk. Og da så de for seg at dette kunne være interessant å bruke på gata i Chicago. For disse her var nemlig fritt salg. Jernvareforretninger og våpenforretninger solgte dem på 1920-tallet i USA fritt, fordi det ikke er noe lett skjulbart våpen. Det er ikke så lett å stikke det i bukselinningen, for å si det sånn. Hvorfor er denne maskinpistolen spesiell for deg? Jeg har jo som guttunge vokst opp med, så vidt, med filmer, og ikke minst gangsterfilmer og sånn, så et våpen jeg kjenner fra barndommen, sånn sett, fra filmlærheten og TV-skjermen. Det er faktisk en sånn spesiell følelse første gangen jeg sto og holdt i det ordentlige våpenet selv. Det er litt underlig og kanskje litt uforklarlig, men sånn var det. Det var rett og slett moro, for å si det enkelt. Det som er veldig karakteristisk for denne typen av Thompson, det er at han har et vertikalt forskjefte. Altså det er et pistolgrep i bakkant her, som var nok så vanlig på mange automatvåpen. Men det er også et pistolgrep foran her. Det er noe som kjennetegner Thompson. Hvis det er en uøvet skytter, så vil du til slutt bare treffe engler og stjerner, for da klatrer han munningen. Han ligger ikke rolig sånn uten videre. Hvis du tar den til skulderen og sikter, og skyter korte 3-5 skudd salver, så er våpenet faktisk ganske presist. Det er det. Det er ikke noe problem å treffe et huemål på 50 meter, for eksempel. Sånn sett. Eller med en melon, for eksempel.